Da ligger jeg ute i sola og slapper av. Og mens jeg lå her sånn, så tenkte jeg faktisk på noe. Sola. Det er så mange som mener at sola er farlig, og spesielt UV-strålene til sola. Hvorfor er det så mange som mener det? For det første, sola har jo ingen innvirkning på det negative. Så jeg er veldig nysgjerrig på det. Det eneste jeg vet, det er jo at aragoniter, sånn som denne, den har en innvirkning på været, den blå himmelen. Det er det eneste jeg vet, med energi, frekvenser og sånne ting. Det finnes jo informasjon om alt mulig, så. Er det ikke en forsker for mange år tilbake som het Wilhelm Reich eller noe sånt fra Ukraina? Altså den gamle Ukraina da. Som forsket veldig på aragonittenergi. Jeg synes at aragoniter er fine, jeg. Sånn som denne, for eksempel. Veldig fin. Ja, det er litt sånn bakgrunnsstøy. Det er fordi at det er ikke så veldig mange plasser, og så ligger jeg her sånn. Og det er varmepumpa som lager lyd, altså vifta til den. Derfor er det litt støy nå. Men det er herlig å være i sola. Så jeg ser ikke noe problem med å være i sola. Men det er så mange som er så redd for å få sol på seg. Og jeg skjønner ikke hvorfor det. Det som jeg vet er at TV-en sier så mye dumt at det er til å le av. For hva skal vi egentlig med en TV når den bare sier piss og tull og null seriøse ting og bare svada? Ja, det er så mange som mener at fotball er verden. Jeg er veldig sterkt imot fotball uansett, jeg. Men de som liker fotball, ja, vær så god. Gjør som de vil. Akkurat sport er noe som jeg er litt blanke i, får jeg si det sånn. Mens cannabis, for eksempel, det støtter jeg 100% vei. Jeg har sendt en del e-poster til forskjellige steder i Norge. Og jeg kan i hvert fall si det sånn at jeg fikk bare en melding tilbake. Altså svar da. Altså e-post da. Jeg vet da. Nå blir det bølge. Jeg hadde båt for noen år tilbake, så jeg husker én hendelse med båten. Da var jeg fersk, ass. Da hadde jeg kanskje kjørt 2-3 ganger med båten, som jeg hadde den tiden. For da en kollega av min lillebror ble invitert ut på båttur
Og jeg var kaptein på min egen båt. Så vi koste oss til den båten mellom Oslo og Tangen, eller hva det nå heter for noe der borte. I Akershus. Da den døde forbi, så fikk jeg alle bølgene på siden av båten. Og da handlet jeg fort. Da fikk jeg heldigvis, så fikk jeg bakenden til å få mange av bølgene. Men jeg fikk dem først på siden. Og da bare sånn, se jo, båten bare, oi, oi. Det var sånn, ble løftet opp, og så ned igjen. Løftet opp, og ned igjen. For å si det sånn. For hvis man får slaget på siden, så er det svakheten på båten. Men hvis man får slaget mot seg, så kan man slå tilbake. Ved å kvele eller splitte bølgene, så at vi kommer fremover. Sånn er det på enkelheten også, med oss mennesker. Vi er som livets båt. Vi kan ta imot mye. Før vi dunker under, får vi et slag på siden, så kan vi bikke fort over. Men hvis vi får det mot oss, så kan vi blokkere inn. Akkurat sånn som i kampsport. Vi kan blokkere inn dem. Alle slag, hvis vi vil. Men da må vi gå inn for det. Så jeg kan veldig mye om akkurat det der med båt. Hatt 2 års erfaring med båt, så det er herlig. Men jeg savner jo også å ha en båt som jeg kan kose meg med, da. Men det er jo herlig med livet også, da. Også kan tenke at nå skal vi inn i en ny tid. Hva er det de sier for noe? Gold age. Gullalder. Vi skal tenke med kjærlighet. Eller low age vil jeg kalle det for, da. Ikke... Ja, da. Så det er koselig, da. Så det er sånn... Det er mye man kan gjøre. Hvis man går inn for det. Man får litt motstand. Men mye av motstanden vil forsvinne med tida. For når man anerkjenner motstanden, og begynner å skjønne at det er ikke så ille, så kan man ta motstanden, så enkelt som bare det, og bare borte. Null motstand. Så hvis det er en kollega som lager motstand mot deg, bli venn med han, begynner å kjenne han. Så vil faktisk motstanden hans forsvinne fullstendig. Men det spørs bare hvordan man tenker. Det er det eneste. Blå himmel er herlig. Livet er herlig. Så enkelt er det. Det må koste masse. Så skal jeg nyte sola. Og så spiser frokosten min. Ligger her sånn og gjør det i stedet. Ja. Ha det. Og husk, jeg elsker alle digitale soldater.